Hei, jeg heter Martin. Jeg spiller gitar og vokaler. Hei, jeg heter Martin, og jeg spiller gitar. Sangtekstene handler om folkeslag som ble utryddet av de syndere, skulle jeg si. Og i hvert fall de velmeldtene skulle til deg. Og det, metaforisk sett så er det av dyr som lever om natta fremfor dag, da. Sånn der. Det kan sammenlignes med vampyrer og varulver, som bare sånn, som egentlig ikke finnes, men det er som sagt bare metaforer, så det. Hei, jeg heter Fredrik. Spør bass. Nocturnal! Nocturnal! Nocturnal. Nocturnal. No. Nocturnal.